I siste oppgave så skal vi da finne optimalt antall dager til stjerne som vi ønsker å kjøre denne kampanjen på. Og vi skal gjøre det ved regning. Vi husker at pi av t, som er profittfunksjon, var da lik i 0 gange det totale markedet, og la oss kalle det nå bare for A, slik at vi slipper å drasse med 10 ganger 10 oppi de sjette, det er altså 10 millioner mennesker. Vi kaller den bare for A. Gange med 0,8 da, parentes 1 minus E minus 0,3 T, sånn her, minus 300 000 minus 50 000 T. Som vi vet, for å finne toppunkt, så må vi derivere og sette den deriverte lik 0. Det betyr at stigningstallet er flatt, så vi begynner med å derivere. Pi derivert av t er da lik d dt av hele dette uttrykket her. Så det er i 0 av 0,8. Men den parentesen her, la oss gange den inn nå. Så da får vi gange 1 her, minus i 0 av 0,8, altså e opphøyd i minus 0,3 t. Så jeg bare ganger, brukte pilmetoden her nå, så får vi disse to leddene der. Minus 300 000 minus 50 t. Sånn. Dette er en konstant. Og dette er en konstant, så begge der blir 0, og vi sitter igjen med minus i 0 av 0,8 er i minus 0,3 t, minus 50 000 t. Sånn. Så vi bare fjerner disse konstante ledda, fordi vet vi at når de deriveres, så blir de 0. Dette her er bare konstanta, så det er utenfor derivasjonen. Ved minus i 0 av 0,8 d dt av e i minus 0,3 t. Minus 50 000 t, det er bare 50 000. Sånn. Så kan vi da finne den her ved å derivere og sette lik... Nei, vi kan finne den her ved å bruke kjerneregelen. Så vi har i minus i 0 av 0,8 d du av e av u gange d du av u som er minus 0,3 t minus 50 000. Da får vi minus 3 fra den derivasjonen her, og vi får EU her. Så minus 0,3, minus minus blir pluss. Så det blir I0 av 0,8 gange 0,3. Det var den her. Og så deriverte av E av U er E av U. Minus 50 000. Sånn her. Sett inn for U, som var alt som er oppe i eksponenten her, som er minus 0,3 T. Så får vi I0 A 0,8 gange 0,3 er i minus 0,3 t minus 50 000. Da har vi funnet uttrykk for den deriverte, og nå skal vi sette den lik 0. Så kandidater finner vi når den deriverte av t er lik 0. Setter vi inn det uttrykket vi fant, det var nemlig i 0 av 0,8 gange 0,3 e oppi i minus 0,3 t minus 50 000 skal være 0. Sett 50 000 over og dele på denne her, så får vi e i minus 0,3 t er lik 50 000 dele på alt som står her. I 0 gange A gange 0,8 gange 0,3. Denne
denne ligningen kan man var da i prinsippet oppgitt løsning som en fotnote i oppgaven. Men her kan man bruke logaritmefunksjonen som vi skal lære om på torsdag for å løse en sånn ligning. Så her finner vi at t er lik ca. 22,8 dager. Som var samsvarende med det vi fant i GeoGebra. For å vise at vi har en dobbeltderivert, altså for å vise at vi har et toppunkt her, så må vi vise at den dobbeltderiverte er negativ. Så toppunkt så må vi da derivere den deriverte. Det vil si altså med funksjonen med hensyn på t er da lik. Den forsvinner, for det er en konstant. Vi får en minus 0,3 fra eksponenten her, så vi får da minus i 0 a 0 0,8 ganger 0,3 i a-en. 0,3 der og en 0,3 her. Er i minus 0,3 t, som alltid er negativt, som i andre ord. Det er fort gjort å vise at dette faktisk er et toppunkt, da, og ikke et bunnpunkt for eksempel, eller et vendepunkt. Til slutt så setter man 22,8 inn i den funksjonen her, og får svaret, som er ca. 158 mil, sånn grovt.